Det er 350 meter igjen. Edvald går ut. Det er lovlig tidlig, Edvald Boasson Hagen. Det er lovlig tidlig. Det er slakt oppover, litt motvind. Og det er Edvald som fortsatt har føringen her, men det blir han stivner. Edvald stivner, og så kommer de fra, var det Cycle City? Ja. Som gikk fram der. Cycle City med Jonas Allstrand. Ja, det er spennende. Det er en skrell. Han vant siste svenske store cuprittet før Tour of Norway. Det som tidligere er Scandis-loppet. Han er god til å spurte. Ja, det var knallsterkt kjøring fra Team Cycle City med Jonas Allstrand. Det er bare svenske med på det laget. Lister stemmer. Her ser vi spurten igjen, og det er altså, kommer seg foran Edvald Boasson Hagen, det er Petaki ute til venstre, klarer heller ikke å komme opp, og det er svensk seier i Tønsberg på denne første dagen av Glava Tour. Det er jo et lag som har holdt på i to år, Cycle City, mange store triumfer, kanskje den største er jo det svenske mesterskapet i fjor med Philip Lindav, som også kjører dette rittet, men Allstrand var altså suksessfull i det siste store svenske rittet før Tour of Norway, det som tidligere het Scandis-loppet i Uppsala. Ja, meget... Han er overlegen nå i spurten. Ja, visst er han det. Og det er Allstrand foran Petaki, høyst uoffisielt akkurat det. Og så er det Sondre Holstenger fra Plusbank BMC. Meget sterkt av den unge Holstenger.